Hei, mitt navn Hans-Petter, og jeg driver nettstedet, eller nettsiden, eller bloggen, kall det hva du vil, hanspetter.info. Og det har jeg drevet på med siden august 2010. Da jobbet jeg i IT-bransjen i et selskap som heter Cisco. Jeg har vært innom Gambit og Gelmunden Kiese, men i juni 2014 så begynte jeg for meg selv i mitt eget lille kommunikasjonsbyrå, hvis du vil, hvor jeg primært driver som foredragsholder, som konferansier, som kommunikasjonsrådgiver, som skribent på hanspetter.info, og også som en av to programledere i podcasten Mediapuls. Og i likhet med Mediapuls, som handler om digitale og sosiale medier, så handler også hanspetter.info om det, men også veldig mye mer. Det handler om ledelse, kommunikasjon, salg, kundeservice, markedsføring, PR og så videre. Alt med et digitalt tilsnitt. Fordi det digitale, og da digitalisering som sådan, endrer måten vi lever, leker, lærer og jobber på. Og jeg har fortsatt planer om å skrive videre på hanspetter.info. Det skal ikke være noe innhold som ligger bak en betalingsmur. Jeg har heller ingen ambisjoner om å inngå en eller annen form for en abonnementsløsning. Men jeg lurer på om det finnes romslag, hvis vi kan kalle det det, for å være en supporter av hanspetter.info. Så gi et lite økonomisk bidrag eller støtte hvis du vil. Jeg ser at stadig flere selskaper og ikke minst mediehus går den veien i stedet for å skjule innholdet bak betalingsmurer, i stedet for abonnementsløsninger og så videre, så ber man rett og slett publikummet sitt om å være en supporter. Og det kan også du bli nå. For $1 i måneden så får du en personlig hilsen tilbake og en takk skal du ha på e-post. Hvis du ønsker litt markedsføring som en hanspetter.info-supporter, så har jeg satt opp en egen side. For $5 i måneden så får du navnet ditt med ønsket URL, slik at det kan lenkes tilbake til deg selv, eller da selskapet du representerer. Og for $10 i måneden, altså dobbelt så mye, så får du da en logo i tillegg. Og alle vet jo at et bilde sier mer enn 1000 ord, så får bare litt mer penger i måneden. Så får du altså da mye større effekt, og du viser mye tydeligere også at du er med og støtter opp under det arbeidet og den jobben jeg gjør, for at hanspetter.info skal fortsette å være et relevant sted å gå når du er på jakt etter det som handler da om det digitale, være seg innenfor ett eller flere områder som påvirker oss i vår hverdag, privat som i næringslivet. Så gå inn på patreon.com/hpnhansen, eventuelt så finner du lenker til den Patreon-siden inne på hanspetter.info. Og har du allerede gitt meg en støtte, så setter jeg stor pris på det. Tusen hjertelig takk, og til dere andre som vurderer det, prøv da. Se om du kan forsvare det fra lommeboka di. Jeg håper i hvert fall det. Planen er å fortsette å skrive jevnlig i årene fremover på hanspetter.info. Så tusen hjertelig takk.